risikofylt lek. Hvorfor lager dere liksom to episoder om det? Og liksom, hva, det liksom, virker som det kanskje noe dere har diskutert mye dere imellom? Mm. Vi har vel snakket litt om, sånne ting tidligere i forbindelse med sånn skoleepisoder og utdanning og sånne ting. Jeg har jo jobbet litt med det, for jeg jobbet på barnehagelærerutdanninger før og sånne ting, og liksom underviste blant annet der. Og så kom det en bok da, ut med av Ellen Beate Hansen-Sandseth og Kvalnes, ja. Som vi synes var interessant, og så er det jo bare sånn spennende tema. Ja, og hun hadde jo vært på podcasten tidligere, som et par år siden, hvor jeg snakket med henne, og jeg har også liksom tenkt på det her som lærer da, liksom du er altså, kanskje særlig i hvis du har vært ute i friminuttet liksom, og sett, tenkt over regler for friminuttet, hva kan elevene gjøre, hva har de lov til å gjøre, er det lov med snøballkrig, er det lov til å klatre i trær, er det lov til å fekte med pinner. Alle som jobber på skole, og særlig barneskole, da, eller barnehage kanskje, ser det her problemet med liksom, alle disse reglene som voksne bruker for å beskytte barna, velmenende regler, som på en måte i veldig mange tilfeller skaper merkelige, veldig kontraproduktive situasjoner da. Mm. Og du ser vel hvor ofte du må si nei til barn som har lyst til å gjøre så fine ting, liksom. Jeg tenker at veldig ofte så er jo ofte argumentet at jeg tror du egentlig kunne gjort det, men hvis du gjør det, så kommer vi til å sende et signal til alle disse andre barna som jeg vet ikke kan gjøre det, at det er greit, ikke sant? Så veldig ofte er det sånn, fordi at vi må være rettferdige og behandle alle likt, så må vi ha den regelen her, selv om jeg vet at du selvfølgelig kunne klatre deg til henne. Så er det sånn her stordriftsdilemma, da, liksom, hvordan ha liksom behandlet folk likt og sånn som det. Så jeg har liksom, gang på gang vært frustrert over liksom, hvor vanskelig det er å la barn gjøre ting som de synes er både gøy og som jeg tenker er kjempenyttig for dem. Da. Og det faller litt inn i den store sekkebegrepet risikofylt lek. Da. Altså alt barn kan gjøre, og voksne for så vidt, da, men ting barn kan gjøre som på en måte på en eller annen vis kan medføre skade og risiko. Ja, ikke bare skade og risiko, for en form for risikolek, sånn som hun, Ellen Beate Hansen-Sandseth definerte det i sin tid, var det som en type risikolek, er for eksempel som små barn kan begynne å drive med, er som risikoen for å gå seg bort, og som gradvis kommer lenger og lenger vekk fra de som passer på en, og kjenner på risiko gjennom det, da, kjenner på å være alene, og som man lærer ekstremt mye av da, som barn. Og som man ideelt sett burde tillate da, å legge til rette for. Og alle typer risiko. Altså risikolek med farlige gjenstander, med høy fart og så videre. Sånne ting. Mm. Og det er jo altså, argumentet. Altså, en ting er jo, man burde sikkert ha sagt noe om hva lek er, for det er jo et sånn viktig sånn begrep i seg selv. For lek har jo noen sånne viktige premisser. Ekte lek er jo alltid noe som kommer innenfra. Det er noe som barn eller voksne bare driver med fordi de ønsker å gjøre det der og da. Men det er også en ting som man kan slutte når som helst. Det har ingen begrensninger. Det er ikke sånn at man altså skal leke fra nå til da. Man bare leker, får man lyst til å gjøre noe annet, så går man ut av leken. Det er alltid helt sånn frivillig. Og leken er alltid dynamisk. Den endrer seg hele tiden. Man tilpasser den. Og det er jo en av de tingene som er så fint med lek. Det er at barn lærer så mye om samarbeid og sosiale, eller får gode sånn, sosiale antenner gjennom lek. For det, hvis barn leker sammen og alle ønsker at leken skal fortsette fordi leken har en egenverdi, så er man villig til å strekke seg langt for å opprettholde leken. Men bare et veldig godt eksempel som på en måte er ikke menneskelig, som tror jeg illustrerer som godt hva det er da, at som jeg synes er morsomt å tenke på, hvordan jeg har ikke noe hundeerfaring, men folk sier at liksom, hundevalper som vokser opp i et hundekull da har som regel, eller de biter mindre hardt enn en hundevalp som vokser opp alene. Så det vil si at å vokse opp sammen med andre hundevalper, ved å bite hverandre, det er det de gjør hele tiden, de lekeslåss og biter i hundeforstand, og det lærer dem at å bite for hardt er ikke noe du gjør. Og, liksom, og du kan liksom lett overføre det eksempelet på menneskelig lek også, da, at liksom hvordan å lugge hverandre gjør alle barn, men du slutter. Ikke sant? Altså, og de som på en måte slår hardest når de er i grunnskole, er ofte de som ikke har forsøkt å slå litt når de var i barnehage i alder. Da. Slik at det er som, ofte så ser man fortsatt som voldelig lek skaper mer vold, men kanskje det er slik at liksom, riktig form for voldelig eller risikolek eller herjing og sånt, da, er det som nettopp gjør at våre voldelige tendenser kommer under kontroll. Mm. Kamplek er jo en sånn boltrelek, kamplek, det er så mange navn da, men også en helt naturlig måte å være på for barn, å lekeslåss blant annet.
Og det er jo nettopp det man, for det er også poenget at man lekeslossingen har en verdi i seg selv, man liker aktiviteten, man trives i den, og alle som med den trives i den, og det øyeblikket noen ikke liker lenger, så går det ut av den. Og det gjør at, at når alle som med i den leken prøver å gjøre det de kan for å opprettholde den, så, så er det noen som, som altså går du litt for langt, så justerer du det med en gang, og du ser på det, så la oss si du har en partner som du leker sammen med. Du justerer det hele tiden et ansiktsuttrykk, eller liksom hva den sier, og sånne ting. Hvis, hvis du slår litt hardt, og sier nei, ikke gjør det, sånn, så slår du svakere neste gang, så du blir ekstremt flink til å justere deg hele tiden etter et annet menneske, som er en viktig egenskap da, å ha. Og den læringen som et barn kan få fra en sånn lek, da ser ut til å være liksom helt unik, og hvis vi ikke tillater at barn får for eksempel lekeslåss, som vi sier at man tenker at det, det er negativt, at det er sånn, vet ikke, lære aggressiv atferd eller noe sånt, så tar vi fra det en læringsarena som, som de kanskje ikke, eller hvor de får lære ting de ikke ville få lært noe annet sted, som er veldig verdifullt sosialt sett i alle mulige sammenhenger. Fordi den rekeslossen er ofte sånn at det, det eskalerer til at det blir grining, og da det, det er det man vil unngå. Ja, det er kanskje det man må gjennom da, liksom, det, og det er det som, og jo tidligere jo bedre, altså jeg husker Ellen Beata hadde en, jeg tror veileder en doktorgrad, hvor han, en kar, jeg husker ikke navnet hans, men han hadde filmet og forsket på liksom veldig små barns lekeslossing da, og det han ofte hadde sett liksom, en toåring lekesloss med en fireåring, så ser han det at fireåringen veldig ofte liksom har sånn selvhandicapping da, han slåss med en arm eller slåss på knærne, og liksom, det han, det som var fascinerende var hvordan liksom, du kunne fint ha en lekeslossing med en to- og en fireåring, en to- og en femåring, som var rettferdig fordi at den eldste skjønte at jeg kan jo gruse den lille småen her, det gjør jeg ikke. Så jeg liksom, det, for det er ingen som liker å leke, men sånn, hvis du har varer som god lekeerfaring, så lærer du veldig fort at å være en drittsekk er ikke noe bra. Det er liksom en av de grunnleggende erfaringene der. Da. Altså, hvis du, så hvis du gruser den lille småungen, så har du ikke den samme sosiale omgangen med andre barn i barnehagen. Så det de gjør veldig naturlig da, er at de slåss på en måte som gjør at det blir rettferdig og det har det gøy, og det kan liksom være en læremesterrolle da, hvor du viser lille barnet ting og tang og sånt. Så hans poeng er jo som at hvis du ser en femåring slåss med en toåring, så skal du ikke umiddelbart slutte deg til at nå er det en skikkelig sånn nå burde vi liksom gripe inn som voksne og redde en litt småring. Kanskje det faktisk er en kjempeverdifull læringssituasjon for begge to. Det var veldig mye jeg tenkte på, men det er så mye det er så mye av det du lærer deg da, med å være på en måte veldig empatisk og justere det andre mennesker, som er så viktig. Og det er jo sånn en viktig forskjell på en måte på idrett og lek, for eksempel. Det er sånn, hvis barn går ut og, jeg ville sagt, liksom, leker fotball da, eller gjør noe fotballinspirert, og det, men i en sånn lekende kontekst, så gjør de det de kan for å opprettholde spillet. Sånn, og så hvis noen merker at laget er litt urettferdige, Så kan det være at da går noen ut og ikke vil være med lenger, og da endrer du på laget så de blir mer rettferdige, du tilpasser hele tiden. Hvis det er noen som, hvis det er altså en kort person blir stående i mål på den andre siden, og du merker at oi, det gjør litt urettferdig, ja, men da endrer man størrelsen på målet på andre siden, så det er litt kortere, så det skal bli mer likt, sånn at alle har det så gøy at vi får fortsette å spille fotball. Og det ser du veldig godt. Jeg har satt det med Bambi på ungdomsskole, og jeg har sett de flinkeste, de elevene som har mest bakgrunn i fotball, som virkelig er gode fotballspillere, ofte sånn lag, sånn ledertyper da. De er sånn, med en gang lagen er utferdig, så hopper de opp på andre siden. Og de har sånn veldig god blikk for det der da. De er sånn, de er ikke bare ute til å vinne, de er ute til å ha et sånn godt spill liksom. Og det er en tydelig forståelse at liksom, det er ikke noe gøy å spille fotball hvis halvparten av folk her synes dette er bare urettferdig. Så bottom line at det, barn er egentlig ganske godt til å regulere leken sin selv uten noe som helst voksen innblanding, og det er vel også det, i hvert fall jeg og Kona snakker om, at vi må bare øve oss på å ikke gå inn i den krangeren, dette må de finne ut av selv, selv om på en måte det er våre barn som er de kjipe liksom her, og du har lyst til å kjefte på liksom, dette må liksom både de og de andre finne ut da. Ofte tror jeg det er det man burde gjøre, ja. Samtidig så er det hun skriver ut en psykologspalten i Aftenposten, så var gjest hos deg tidligere Tine? Nei, hva heter det? Ja. Line Varholm. Varholm, Line Varholm, ja, jeg husker ikke navnet. Men hun skrev i Aftenposten her bare, jeg tror det var i går, for onkel min der bor for Aftenposten, så det var nettopp, da var det en leser som skrev inn og sa at jeg har to sønner, og han eldste slår han yngste, det er alt for brutalt, de er alt for harde med hverandre, jeg ser at dette er ikke bra. Og da skrev hun liksom, ja, altså,
ser at du har på en måte en tilbakeholdning, men altså, det finnes jo også situasjoner hvor de har kommet til en så dårlig greie at de må få hjelp til å komme ut av den. Slik at sånn, det er jo veldig viktig, og når man, jeg tror man må veldig lære seg å lene seg tilbake og vente og observere, men så må man også ikke ha noen romantisert idé om at alt fikser seg selv. Iblant så er det en viktig rolle voksne spiller med å gå inn og løse opp konflikter. Men poenget er liksom at det må være en vurderingssak, da, og det er ikke noe sånn gitt svar. Det er morsomt at det er akkurat samme med hunder også, at på en måte du kan, det er veldig sånn typisk at folk som lufter hunder og lar de møtes, og jeg sier sånn, hvis de begynner å krangle litt, så ja, det fin, de må finne ut av det. Men det er ikke alle som finner ut av det, skjønner du, for i naturen så er det ikke sånn at de alltid finner ut av det. De dreper det. Ja, ja, altså det kan gå mye lengre enn det du vil at det skal gå, så du må som den voksne på en måte, og som sjefen da, for jeg skal jo selvfølgelig være øverst på rangstigen som menneske, innimellom faktisk gå inn og styre, og noen ganger også bare unngå at de leker sammen helt tatt, fordi du vet at utfallet er ikke, det blir ikke positivt, og det er ikke noe de lærer av. Mm. Så det er ikke sånn at man alltid skal tillate risikolek, eller på en måte slåsselek på, for enhver pris. Det hender at, du, at det er noen som bare, ok, disse to burde ikke leke sammen, for du vet at utfallet kommer til å bli negativt, og så mye mer, det de lærer av det vil være mer negativt enn positivt, så det er ikke verdt det. Ikke sant? Mm. Men det er jo det en god fagperson skal kunne gjøre, en som jobber i en barnehage for eksempel, skal kunne gjøre sånne vurderinger på en god måte. Men en sånn artig ting med risikolek er at barn er ganske flinke til å justere risikoen. Da. Altså, små barn finner ikke på helt ville ting, selv om vi voksne liker det, eller liker det ikke, men vi forestiller oss at barn, hvis vi bare slutter å kontrollere, så gjør de helt syke ting. Helt kamikaze, liksom. Og det kan de gjøre, med liksom avhengig av bakgrunnen, men hvis de er små nok, og du lar dem begynne tidlig nok med å prøve ut sånne ting, så er liksom det å gå på en liten stein og hoppe ned mer enn nok for en liten gutt eller jente. Slik at det er ganske sånn godt dokumentert at risikoen, kjenner de veldig godt hva som er for mye, er de veldig klare over, og de tar ikke helt av. Det, der de ofte tar av er enten hvis det er mange, og hvor en har veldig høy risiko, liksom evne til å gjøre farlige ting, og en ikke har det, så vil den som ikke har det ofte liksom herme etter den andre, og kaste, få seg selv inn i situasjoner som er farlige. Men barn er egentlig veldig flinke til å, liksom, å ikke gå for langt, da. Noen av det viktigste man lærer i risikolek er jo risikovurdering. Og takle risiko. Så både det å vurdere hvor stor risikoen faktisk er, om man kan klare dette eller ikke klare det, men også takle for eksempel det hele emosjonelle indre livet som skjer med risikoen, å bli spent og nervøs, og det, som det å mislykkes og følelsen som kommer da, og sånne ting. Alt det lærer man jo da, gjennom lek. Så, ja. Ja, og det er kjempe, jeg nevnte det før vi begynte her, at han, Øyvind Kvalnes, som jeg snakket med, han er jo jobbet på BI, som er filosof der, og jobber med arbeidsliv og sånt, og han hadde snakket med en som hadde i lang tid jobbet med rekruttering til industrien, og det den personen hadde sagt, da, at det som kjennetegnet unge mennesker som begynte i sånne jobber i dag, var at enten så hadde de null risiko, sånn, de bare hoppet ut og gjorde kjemperisikable ting uten noe sånt, altså, var for liksom for uforsiktige, eller så var de alt for forsiktige. Så liksom de var sånn på feil, enten på begge sidene av liksom en sånn god, korrekt vurdering. Da. Slik at, og det kan, hvis det her med risikolek og hva du lærer av risikovurdering er, stemmer, så er det en som et tegn på at de har hatt for lite type risikolek, da, eller fordi at de har ikke liksom, enten så kaster de seg til alt og skaper katastrofer, eller så er de så forsiktige at de ikke tør å gjøre noen ting. Da. Og det har jeg hørt fra flere, at det er liksom, liksom typisk hos mange unge i arbeidslivet i dag. Det kommer jo med noen konsekvenser da, for hvordan man ønsker å organisere liv og hverdag og hva man skal gjøre som foreldre. Ja. Det er jo, det virker for meg litt som at det er sånn, det er mye av det her frileksidealet, det er litt sånn etterkrigstiden, 50-60-tallet, hvor vi hører våre foreldre at de måtte være ute, de ble kastet ut, og de fikk kanskje lov til å være inne til middag, da fikk de Nodex liksom komme inn og spise litt, og så kastet ut og leke til. Og de var på egen hånd, og faren min liksom gikk liksom lange skogstur opp til kjernen og stod på skøyter der, og, liksom, og de var i svære elver. Altså, på en måte, det var ingen skal vi si, overvåkning, ingen som passet på det, ingen som på en måte lett etter de. De skulle komme inn til da og da, og var tydeligvis kanskje lydige på de tingene der, men at det var mye på en måte slags sånn ideal som vi ser at små barn skal kunne bruke veldig lite organisert idrett, veldig mye frilek og henge med andre i nabolaget. Ja, det er jo, ja, det er helt åpenbart. Jeg leste nettopp en bok av Roy Jacobsen, han er en norsk vidunderbarn som handler om oppvekst i Oslo, oppe i de drabantbyene på 50-60-tallet, hvordan han beskriver barndommen, som er veldig forskjellig fra hvordan den er i dag. Da. Og
Så det helt, det åpenbart skjedd en endring, og liksom, det noen ting som fremskritt, liksom. Vi har litt færre drukningsdøde, for eksempel, det liksom, liksom, redningsvest og diverse ting som det, som vi har liksom, som må anerkjenne at det bra ting, og vi har liksom blitt flinke til å lære dem opp i trafikken, kanskje, og en del forsiktighet som fint, men, men barn får jo gjort utrolig mye mindre nå enn før, og... igjen, det det som som Ellen Beates liksom store fokus, da, fordi at det har en positiv effekt å få lov til å leke fritt, og, og alt, fordi at det, det skaper en slags sånn mental, skal si, robusthet, da, som du kan ta med deg i livet. Så vi har liksom frarøvet barndommen mye av liksom de gode læringssituasjonene. Så hva har skjedd? Hva har skjedd fra 60-tallet til nå? Men det er jo det som har skjedd. Vi har vært for dårlige til å balansere disse to tingene. Med, liksom, at det er helt greit at, vi har et, at det har vært et økt sikkerhetsfokus. Ikke sant? At det, vi har fått færre barn som dør og drukner og er i ulykker. Ikke sant? For det var jo, selv om barn fløy rundt i gamle dager liksom, på egen hånd ved kjern og gikk på ski og klart, ikke sant? Det var flere ulykker også. Og så var det også mye dårlig å dokumentere det da, så det er sånn, litt sånn mørketall. Så vi hadde blitt finke på det, men så har vi jo bare gått for langt da, så vi har blitt for dårlige på den balansen. Men kanskje, altså det som har skjedd er vel også det at vi som medier, det en sånn, ikke så mye i Norge, men særlig i USA, så har du sånne kjente sånne oppslag på sånne kidnappinger da, jant, barn som forsvant og blitt drept. Jant, jeg husker jeg leste nylig om Ted Bundy, liksom, jant, hvordan sånne historier om massemordere og sånne ting, sånn, skaper en sånn frykt som er, altså, akkurat som Jaws da, det er alle disse... fortellingene som skaper en helt sånn åpenbart overreaksjon og liksom frykten for at stranger danger, da, at du kan liksom bli kidnappet og sånt, er jo liksom det er en forståelig reaksjon, men som, når den blir liksom en del av kulturen vår gjennom filmer, thriller og sånt som på en måte forteller skumle historier og som på en måte skaper, og du har melkekartonger hvor du har savnet barn på og sånt, da er det Tenk hvordan det er nå da, hvis det er en eller annen ulykke med et barn en eller annen plass i landet, så slås det opp i stor grad i media, altså ting blir slått opp på 50-tallet når våre foreldre, eller kanskje 60-tallet, våre foreldre var unge, så var det sånn, de visste jo ikke om alle ulykkene som skjedde rundt omkring i landet i enhver tid da, det var ikke noen sånn nasjonale medier som slod opp hver gang et barn drukna eller noen skadet seg, sånne ting, så man hadde jo ikke peiling, så man var jo ikke klar over at dette var så risikofylt som det som faktisk var heller. Så det er jo problematisk det også, at det slås sånn opp, for man får inntrykk av at verden er på en måte så mye mer farlig enn den kanskje er. Jeg kan bare snakke for min egen del, men jeg tror altså, populærkulturen har påvirket meg mye mer enn jeg liker å innrømme. Altså, jeg kom på en film nå som heter Prisoner, med Jake Gyllenhaal, og han er... han som spilte Wolverine, han er Hugh Jackman. Ja. Ja. Jævlig bra film, og den begynner jo egentlig bare med det ultimate liksom, marerittet for oss foreldre, er jo sånn, ungen er ute og leker, og så er det en liten leteaksjon i nabolaget, hvor er de? Og så bare sprer panikken seg, og filmen er så effektiv, altså for å gå til å prate om, for den er så effektiv, og bare så utrolig simpel i konstruksjonen, sånn at vi vet nøyaktig hva som står på spill med en gang, og bare kjenner ubehaget, vokser i takt med de skuespillerne. Og det er jo sånn der, jeg for min egen del aldri vært redd for at de skal falle ned et sted og slå seg, altså og dø av en ulykke som de har påført seg selv, da, fra et tre eller fra en hopp ut foran bil eller sånt. Det er alltid bare sånn å bli plukket opp av et annet menneske som da har onde hensikter. Det er liksom på en måte det eneste som sitter og gnager i meg når de er lenge borte, så er det sånn, det er frykten. Ikke at de som skal gå og drukne seg selv eller et eller annet sånt. Det er mye mer på det som at en ekstra personinvolvering, da. Det er liksom at det er den ene delen med populærkulturen som jeg tror du er helt rett i, at den har satt ned sånn støkker at liksom man lar det ikke stikke går alt for mye. Så vi kan snakke om litt om overvåkning og sånn etterpå, men det der med, jeg tror det vi vil, men når det kommer til sånn skader og frilek, så tror jeg at vi vil jo alle unngå det her, de irreversible skadene som da ikke kan heles, som er da type stort sett nesten bare hoderegion, ja, hjerneskader, øyer, den type ting. Har vi egentlig luket ganske bra ut med kanskje typisk sånn hjelmer, det er ikke sånn, det hemmer ikke sykkelen som på en måte veldig mye, sykling er liksom bra med hjelm, og den type ting, men så har vi latt det gå for langt, at type vi også implementert de samme tingene på ting som ikke nødvendigvis er irreversible skader, men så lar seg hele, hvor du kan knekke ben,
du kan kanskje til med, i verste fall brekke ryggen, nesten drukne, jeg vet ikke. Sånne type ting som gjør at, på at alt har blitt så strengt at, det, at vi ødelegger det. Mm. Så klart, et annet aspekt også, at liksom, en ting er som vi som foreldre tillater og ikke tillater hva vi er redd for, men så er det jo liksom, i skole og barnehage også, der det plutselig er flere foreldre og de som jobber der har ansvar for andres barn, som gjør at man blir ekstra forsiktig, og sånn, bare sånne enkle ting som på en måte om vinteren så har du en snøhaug og så har du kongen på haugen på snøhaugen, ikke sant? Så du vet at det kommer til å bli noen småskader her, og det er ikke noe som gjør noe. Men så er det en som skader seg, og så blir det en diskusjon da, i lærerkollegiet, og så skal vi tillate denne snøhaugen og kongen på haugen på haugen. Ja. Men det er jo en veldig sånn ting som de skriver mye om i den boka, og Eivind Kvalnes snakket om det samtalen jeg hadde med han, da, om hvordan, det er liksom en sånn utrolig viktig lederrolle da, å si at hvis du har et barn som brekker armen i skolegården, så må man si at vet du hva, det er som ting skjer, og vi, særlig når det er liksom ting som brekker armen, som ikke er så ille tross alt, så må man liksom si at vi kan ikke overreagere, for at du vet så veldig godt hver gang det skjer noe galt, altså hvis noen plutselig faller og slår seg en plass, så vil noens reaksjon være, å nå må vi oppjustere denne lekeplassen, vi må på en måte, vi må kjøpe nye, tryggere lekestativer. Men altså, det er en helt, helt absurd reaksjon da, hvis du har en lekeplass som har vært der i 10 år, så har du i går brakk noen armen, så er det, som, det er snarere en kjempetrygg lekeplass. Så vi kan ikke bare fordi at nå det er sånn politikere som skal liksom reagere på riktig måte og være sånn ansvarlige og liksom gjøre det riktig. Men når det er i så mange tilfeller, så er det mest ansvarlige å gjøre, si at vet du hva, siden vi har hatt så lite avvik, så er det egentlig ganske velfungerende sted. Og det er sånn som Ellen Beate sier om barnehager, hun har forsket mye på liksom kvantifisering av ulykker i barnehager. Og hun sier jo egentlig at det skjer for få ulykker, noe som tyder på at det er for lite frilek i barnehagene. Og så kan man si at vi har forhindret de kortsiktige skrubbsårene og brukne bein, men vi har ikke gitt barna den muligheten det er da, å leke fritt, som faktisk på sikt i livet deres egentlig er en kjempepositiv faktor. Så kan det være med at, altså med rette så har jo arbeidslivet liksom blitt tryggere og tryggere, at det er mye mer strengere på hva man kan gjøre, og hvordan skal, for å liksom sikre, altså unngå liksom alvorlige skader, folk blir handicappet, død og så videre. Men altså vi også har tatt mye av de prinsippene og ideene inn i barneverden også, at vi kan også unngå skader her, hvor vi implementerer de samme på en måte reglene og prinsippene og rutinene, så kan vi også unngå at liksom barn brekker bein og alt mulig sånt. Men der er liksom, det er ganske stor forskjell da, som beskytter som voksne arbeidere, som på en måte ikke har utbytte av, skal vi si, fri, stå på taket uten sikring, gir deg ikke på en måte noe voldsomt mye mer, jeg gir kanskje en liten mer thrill da, kanskje i livet, men det gir på en måte, det er ikke noe som veldig mye mer du kan bygge på videre i livet enn det er for en unge, så å leke i et tre kontra et lekeapparat da. Nei, jeg tror også det er nok noe i det der med den kulturen, at vi har laget en veldig sånn god sikkerhetskultur, blant annet i arbeidslivet, og måten vi implementerer det på, og måten vi jobber med det på. Det kommer nok litt over sånn i skole og barnehage, vil jeg tippe, at det er enkelt å bare lage. Alle vil jo bare ha sånne standarder, ikke sant, som nasjonale standarder, lekeplass, sikkerhetsstandarder, og så videre, ikke sant. Sinnssykt strenge ting også, sånn der. Ja, det er kjempestrengt, og noe er det forståelig. Jeg forstår på en måte liksom sånn, at du skal ha standarder på åpninger, da, så ikke hodet skal sette seg fast, og barn blir kvelt, og det kan jeg skjønne. Liksom. Så er det sånn, vi har ikke det på trær, ikke sant? Nei, du har ikke det på trær. Hvor ofte blir et barn hengende fast i trær og kveldes? Altså, det, sånn, det kan sikkert ha skjedd, men det er veldig, veldig sjeldent. Det er sikkert sånn større sannsynlig for at du gjør det i et lekeapparat, så på en måte ikke er en naturlig ting, på en måte, som ikke kan brekke, eller som ikke liksom, på en måte er en statisk ting. Du faktisk kan sette deg fast da, i et rør. Ofte er nok de lekeapparatene liksom farligere da, egentlig. Ja. Men folk feilvurderer fullstendig hva som er risikabelt og som ikke er det. Det er jo som viser jo at alt er redd for, men alle kjører bil, altså, mens liksom bilkjøringen er antagelig mye farligere enn mye av de andre ting de er redd for. Men altså, det er det her grunnleggende sånn feilslutningen som er, liksom, hvis litt er bra, så er mer bedre. Det kan jo ta som nesten alt, og i så mange tilfeller så er det feil. Altså, for eksempel da, hygiene. Hvis du har lever i skitt, så er det litt bra å vaske opp litt, men det betyr ikke at dermed jo renere det blir, jo bedre er det. Og det er et godt eksempel på hvordan liksom, hvis du lever i for rene omgivelser, så er immunsystemet ditt liksom ikke underutviklet. Da. Så er det så mange eksempler på at vi kan ikke, fordi at vi har gjort fremskritt og liksom endret på det i den retningen her, så betyr det ikke at det går videre i den retningen, gir oss mer rettferdighet, gir oss bedre ting, gir oss liksom bedre liv. Noen ganger skal vi dermed begynne å undergrave det vi faktisk allerede har oppnådd. Og det å, vi skal sikre barn, vi skal gjøre livene sikrere, men det er mange former for sikring og mange former for forsiktighet som
er bare skadelig. Mm. Så det et viktig poeng som du også sa i sted, at det lett å måle og telle antall ulykker. Det lett å lage data på det og empiri på det, men mens alle de liksom positive, myke verdiene da, i anførselstegn, med bedre risikovurdering og bedre empati og alt det der som antageligvis er superviktig, er helt umulig å måle. Mm. Så du har ingenting å slå i bordet med på den positive siden av dette. Så når noen ser at det, nå skjer det så mange ulykker, så kan du ikke komme og se, jo, men det skjer så mye positivt for samfunnet på lang sikt. Mm. Når man ikke har det, så har det. Så, ja, og når det blir sånn, da, sånn spørsmål om ja, altså, hva som kan måles, så blir det vanskelig. Det liksom, jeg tenker også at det, det som skjer med skole, barnehager og lekeapparater, at vi strømmer inn i former og alt. Mm. Altså, hvor kommer det fra da? Er det i bunn og grunn da, altså bare foreldres... Altså er det en slags hedge-forsikring mot foreldre, at de da både vet at ungen deres har det mye tryggere, og at de da kan lage mindre trøbbel hvis det skjer noe med barna, så kan de skylle på lekeapparatet, eller altså de sånn type... Det skåner deg litt for negative konsekvenser hvis du er en institusjon da, at du, for du vet at foreldrene og som nummer to så er media også ganske farlig liksom, på en måte, hvis de slår det opp så er det, liksom, det er en reaksjon på å liksom, forsikre seg mot foreldre og media på mange måter da. Jeg tror nok det er en del av det, ja, at man, altså spesielt de som jo har ansvar for andres barn, man ønsker heller bare å være på den sikre siden, ikke sant? Mm, mm. Så det er jo en viktig del av det. Men det er sånn eksempel på en sånn kollektiv illusjon, hvor på en måte du gjør noe for du føler at liksom alle etterspør dette, du føler at alle etterspør mer sikkerhet, og så blir det liksom en sånn forventning som alle liksom etterlever, uten at egentlig noen har virkelig spurt om det. Veldig mange folk føler jo litt at ja, vi er jo litt, jeg skulle ønske at barna våre kunne ha litt mer frihet, jeg skulle ønske at vi tillot litt mer. Det er veldig få som sier at og ofte så er det de som har vært mest beskyttet selv som er liksom mest forsiktige, for det er noe med at de erfaringene du selv har er normalisert. Da. Hvis du aldri fikk lov til å klatre i tre som barn selv, så vil du antagelig synes at treklatring er ganske risikabel sport. Men hvis du selv har gjort det masse i barndommen, så er det, liksom, yes, det er en del av en god barndom. Mm. Så dette er jo en selvforsterkende dynamikk. Da. Hvis vi liksom går generasjon etter generasjon med sånn mer og mer beskyttelse, så vil det bli vanskeligere og vanskeligere å slippe opp. Da. For at alt det som var naturlig risiko forrige generasjon er nå blitt liksom ny normen. Men hvorfor etterspør vi mer og mer sikkerhet for barna våre enn før da? Men det, altså, bare for et lite poeng, det er at jeg tror det er mye av den økte risiko, mye av det som ikke er det at vi etterspør også. Altså, mye av det er faktisk bare kommersielle krefter og aktører, altså folk som produserer lekeplassutstyr og sånne ting, som lager et eller annet, og så selger det som noe kjempetrygt og sikkert, og når noen skal kjøpe dette inn, og disse reklamerer på at dette er så trygt i forhold til det gamle, så velger de det som er tryggere, uten at noen egentlig har etterspurt noe som skal være tryggere. Og de selskapene som driver med sånn lekeplasssikring, er ofte liksom, ikke skal si sånn, de kan kanskje være statlig godkjent, men de er ikke nødvendigvis liksom offisielle aktører, men de har på en måte, de selger en slags lekeplassgodkjenning, og så høres det bra ut å være en skole som har fått lekeplassen sin godkjent av et trygg lekeplass AS. Men så er det ganske kynisk også, for det er sikkerhet selger, ikke sant? Ja. Tross alt. Sex og sikkerhet. Ja, litt kanskje sånn her debatten rundt fast også, at det er vanskelig liksom, å faste er ikke noe du kan tjene mye penger på, da. Slik at liksom, risikolek er liksom, frilek er liksom, ikke ofte så mye ting og tang, det er mer liksom leke med hverandre, sosiale leker, sånn at det er, liksom, det er vanskelig å få mange aktører til liksom fatte interesse økonomisk for dette. Og det, kanskje det er så enkelt at det er en del av forklaringen, og det her med at vi er redde for å være den læreren eller den voksne som har liksom fått skylda da, for at et barn skadet seg under din vakt. Mm. Ja, det er nok riktig med institusjonen, og, ja, hva skulle du si? Nei, jeg tenker, jo, men det, ofte så er det jo bare liksom, det holder at det er en kjip foreldre på en måte, i en barnegruppe, som sier at nei, dette er god, tar vi ikke for vårt barn, og så, ja, så må man ta det bort, selv om alle andre foreldre synes at det er greit. Mest intolerante vinner jo, så kjent. Ikke sant? Ja. Det, jeg tror det er riktig minst, liksom, blanding der på institusjonene, og liksom, både industrien, og liksom, det å forsikre seg mot foreldre og sånt, men det er jo, hvis du ser bare sånn, det er jo utvilsomt også en endring hos foreldre, når liksom det, vår generasjon blir kalt helikopterforeldre, at vi følger etter dem overalt. Det er ikke bare Ted Bundy vi frykter også. Du ser liksom, de gøyeste eksemplene, så ser du liksom unger som flyr rundt og leker med hjelm på. Mm-hmm. Og det er ikke nødvendigvis de ungene som synes det er stas med hjelmen, men liksom det er foreldrene som sier at de skal ha på hjelmen. Hele tida. Hele tida, og passe på alt mulig og sånt. Og så det er sånn, hva er det liksom med foreldregenerasjon, og så er det,
jeg var stengt når jeg hørte på de episodene deres, så det kanskje litt sånn, ikke sikkert et spor å gå ned i det hele tatt, men det kan ha sammenheng med at vi har veldig mye færre barn nå, at vi tar veldig mye mer bekymret for de få barna vi har, kontra de 12 som mine besteforeldre hadde liksom på en måte sånn, du kan ikke gå og bekymre deg, holde styr på 12 unger, ja, en av de kan sannsynligvis komme sikkert å dø før de blir 20, men altså, vi har bare i snitt 2 barn da, og vi har ikke lyst til å miste noen, det er veldig, jeg tror det er veldig mye større emosjonell kostnad å miste 1 av 2 enn 1 av 12 da, for å si det litt kaldt. Jo, men det stemmer nok også, faktisk. Men jeg tror på en måte, det er forskjell på å forholde seg til det sånn, i situasjonen når du har konkrete barn å forholde seg til, så er det liksom helt åpenbart, den tanken er helt fryktelig, men hvis du liksom tenker liksom, klarer å tenke på samfunnet, altså, det er sånn som jeg tror han Per Fugli, han norske legen som døde for et par år siden, han hadde en bok som heter Nullvisjon, som han kritiserte den ideen om at sånn, ned til null ulykker i trafikken, ned til null, altså nullvisjon er, høres bra ut, men det er egentlig en helt sånn, det er helt feil vei å gå da, liksom, det er sånn, å redusere er bra, men å gå til null antageligvis vil kreve en del tiltak som du må ha for å gå dit, som på en måte vil undergrave alt vi setter pris på av frihet og av det å kunne liksom styre våre egne liv og så videre og så videre, og, liksom, og gjøre ting som kanskje noen synes er risikabelt og andre ikke. Så liksom, vi kan ikke legge opp samfunnet slik at vi liksom skal gå inn null på alle ulykker, og selvfølgelig når du har færre barn så er de mer verdifulle, og det er veldig, man kan ikke forvente, det er derfor man kan ikke forvente av enkeltforeldre at de skal liksom forandre systemet her. Derfor man på en måte, det er derfor det er så feil når det blir lover som regulerer sikkerhet. Altså, foreldre har en ansvar for å beskytte egne barn, og det er sånn må det være. Du skal ikke risikere egne barn, men du skal også liksom leve i et samfunn hvor ikke lovene bygger opp under dine aller verste instinkter, da, og de mest paranoide instinktene dine, men snarere liksom skaper en plass hvor du faktisk kan leke risikabelt, men trygt. Altså, at du kan herje uten å liksom være utsatt for liksom kriminelle som stjeler barn fra brekeplassen, noe som ikke er en stor risiko uansett. Men det er også noe med det, du vet også, når du blir foreldre, så er det ikke sånn at du får en bok liksom, med sånn hvordan være foreldrebok. Jeg tror de får det nå. Jeg tror det finnes det nå. Altså, man går jo på liksom fødselskurs og sånn her. Ja, men altså, er det mer sånn type, da er det mer sånn der, hvordan får barnet til å overleve første perioden, sånn, gi dem mat og de trenger søvn. Men det er, for eksempel dette med foreldre som lar barna leke med hjelm på, sånn. Jeg tror jo ofte at det bare er et spørsmål, men de vet jo ikke noe om alle de negative effektene av å gjøre det, eller altså, har ikke tenkt gjennom de negative effektene som lang tid, på en måte, om dette med risikovurdering og sånne ting. For det er jo ikke noe som folk kan noe om. Det sto jo ikke i den boka som de ikke fikk. Ikke sant? Så, og da er det jo naturlig å bare gjøre det, og tenke at jo, det beste er jo alltid greit å bare gjøre det tryggest mulig. Og så vet man ikke noe om hva det skjer på bekostning av. Det er litt interessant, for så, jo mer vi går kurs, dette er liksom det her evnen å tenke selv, dette er jo veldig slags, det er å ikke for eksempel, vi outsourcer jo veldig mye av tankegangen, så det er jo kritikk liksom mot mainstream media og sånt, at de fleste bare sånn har ikke tid til liksom sette seg inn ting, så vi outsourcer på en måte våre meninger og på en måte fakta til mediene som bare konsentrerer det ned for oss, og har funnet det klart, og vi stoler på det. Og det er litt sånn som å lese, gå kurs og lese bøker om hvordan man er foreldre, så outsourcer også på en måte sånn, slik er det å være en god foreldre. Nå slipper jeg på en måte å gjøre mine egne tanker og erfaringer rundt det. Nå følger jeg bare prinsippene til disse bøkene, eller disse guruene, eller disse kommentatorene, eller disse podcastene som forteller hvordan det er å være en god mor eller god far. Så outsourcer jeg på en måte alt det jeg trenger å tenke på eller vurdere selv. Og så er det på en måte liksom, de hjelmungene er kanskje liksom, har foreldre som på en måte har outsourcet sin skal si, oppdragelse, eller på en måte risikovurdering av noen som på en måte har fortalt det, eller at det gir mening at du skal ha hjelp på ungene for ikke at de skal dø, da. Ja, det tror jeg også, og dette er jo bare et inntrykk, for dette har jeg ikke en sånn empiri på, men det er jo sånn inntrykk at mange av de som kanskje er mest overbeskyttende er typisk sånn menn, foreldre som oss da, egentlig, sånn litt sånn, litt sånn akademiske typer som tenker litt for mye, kanskje. Og at mange av de som på det området er liksom de beste foreldrene, er folk som bare ikke tar ting så tungt. Og så ender det med at de barna får liksom en litt sånn bedre barndom, en mindre beskyttende barndom, fordi de har den typen foreldre. Det finnes jo en forskning på det, sånn som arbeiderklasse, foreldrestil versus foreldrestil, forskning på det da. Og det er litt sånn uklart hva det betyr, men det er liksom middelklassen er mye mer sånn inn og hjelper liksom helikopterforeldre, en versjon, men generelt, altså, arbeiderklasse,
den type stilen da, som generelt sånn i snitt kjennetegner mer sånn arbeiderklasse jo liksom mer frihet, mindre oversikt som mer sånn ja, som men så det liksom problemet da at du nå et samfunn hvor det så mye skolefokus og så mye sånn utdanningsfokus at selv om kanskje det egentlig de lærer bedre sosiale ferdigheter så det jo disse barna som på en måte tidlig trekkes inn i liksom skolesystemet og får all hjelpen til å klare seg der, som klarer seg best i samfunnet, selv om de kanskje liksom på sosiale ikke egentlig har lært alle disse tingene de kunne ha lært. Så man, noen vil jo si på en måte at, jeg husker å lese Ole Jakob Madsen, han, psykologen her i Oslo, sa liksom det at mange klager på helikopterforeldre og sier at det liksom så skadelig for barna, men det viser seg at disse helikopterforeldre og barna klarer seg bra i samfunnet. Det gjør de nok, men det betyr ikke dermed at de har det bra, liksom, at sosiale ferdighetene er sånn de kunne ha vært, men de klarer seg nok bra i et samfunn som i så stor grad fokuserer på at folk skal klare seg i liksom, skolen. Er, liksom, ja, men de har fått jobb, de har fått den samme jobben som foreldrene sine, ja, så de har fått god råd, da er det case closed. Liksom, på at du ser at Simen her, sønnen av liksom, en, to leger, han fikk ble lege han også, har kjempegod inntekt, og har liksom, på at det er fullt, altså, han er veldig glad. Så det er jo så enkelt at, jeg tror kanskje middelklasse og overklasse liksom, gjerne har barn som gjør mye av det samme som de selv gjør, og at de der, er veldig sånn, trange korridorer på hva på hvem ungene skal leke med, hva de skal gjøre og hvilke på måte, aktiviteter de skal gå for å liksom kunne kanalisere det inn på det sporet de selv er på. Og når du har en jobb med en inntekt på 800 000 over, så er du som det er du home free, liksom. Da har du fått det til livet. Ja, for jeg ville jo kanskje ville også spurt som både, hvis Ole Jakob Madsen sier sånn at det går bra med disse, så hva mener man med å gå bra? Og det samme med liksom, at du tjener 800 000 år, liksom, sånn, hva er målet på suksess her? Jeg vil jo, liksom, det eneste målet som jeg bryr meg om, det er å ha det godt. Sånn, ikke liksom, hvilken jobb du får, inntekt, sånne ting. Så spørsmålet er, liksom, hvor stresset er du, og hvordan sliter du med dette tankekjøret hele tiden? Klarer du å slappe av, ikke sant? Sånne ting, det som egentlig betyr noe. Ja. Og det er jo det jeg gjerne skulle sett opp mot foreldres stil, og oppdragelsesstil. Og så er det jo en egen sånn sjanger av kunst og litteratur og bøker, hvor liksom, du har folk som vil slippe enten for fantasifortellinger eller dokumentarer da, om folk som slutter i den store stressjobben sin, og så reiser og bor på hytta, eller skal realisere seg selv med å skrive diktsamling, eller hva det skulle være. Liksom. Altså, det er jo en sånn fortelling i vårt samfunn med alle disse menneskene som vil ut av det kjøret. Da. Det er sitt vellykka liv, og liksom, å leve et mer ekte liv. Så det er jo åpenbart ikke liksom å lykkes, som du sier, det er ikke å lykkes å få den kjempejobben. For mange så er det liksom når de gjør noen år, og så slutter de fordi de synes det var alt for mye kjør. Så det er så mye som ikke er gjennomtenkt da, i det der vi streber mot. Sånn, måten vi liksom pusher barna våre i viss retning og tar bort tiden da, for alt mulig annet de kunne ha gjort, er jo ikke gjennomtenkt. Vi gjør det som på en måte faller oss naturlig i samfunnet. Og, som organisert idrett, for eksempel. Ja, jeg skulle ikke nevne det. Ja. Sånn, det tror du et eller annet med oss foreldre som at vi er veldig komfortable med å vite hva ungene driver med til enhver tid. Og det tror jeg er helt tipptopp med organisert idrett. Da vet vi at de er på fotball eller slalomtrening eller håndball eller whatever. Da. Og så er det der en time, og så skal vi plukke det opp, og så kan vi kjøre hjem, så har jeg kontroll på det. Og det er sånn, og jeg tror, om vi snakker om organisert idrett, jeg tror også det når de får litt sånn eldre barn, at så lenge de sitter hjemme og spiller på dataspill, så er det en komfort i det hos foreldrene nå. For du vet at de er hjemme, de er trygge, de får mat, og de sitter og spiller kanskje litt drøye spill og sånt, men de er i hvert fall helt fri fra risiko. Og det er jo noe veldig interessant med organisert idrett, og også dataspill, hver for seg, er at det er veldig, veldig risikofritt. Ja, det er trygt. Det er trygt, det. Ja. Så trygt at vi har fjernet resultater fra fotballkamper og håndballkamper blant unger også. Så trygt er det. Så trygt er det. Du kan komme hjem og være like bli etter å ha tapt 20-0 uten at det blir registrert. Ja, det er flott. Jeg er jo ikke noen sånn stor fan av så mye organisert idrett egentlig, men det er jo litt sånn, vi sender jo stort sett barna våre også til organisert idrett fordi alle andre gjør det. Det er bare sånn, det er det barna gjør. Og hvis ikke du sender ungen din til organisert idrett og bare lar den være hjemme, så er det jo ingen du leker med, for alle driver jo med noe. Alle er jo på et eller annet på ettermiddagen, ikke sant? Ja. Så er det ingen du leker med hjemme heller. Så det blir jo bare en sånn selvforsterkende ting. Og sånn blir det med mye av det vi gjør, en sånn oppdragelse. Så hvis ikke vi tenker oss om, så gjør vi bare det alle andre gjør, ikke sant? Nå er ungen så gammel, da må vi melde på et eller annet etter skoletid, ikke sant? Og det er akkurat samme med mat, som snakket med Marit Kolby om, også liksom hvordan også mat gir vi barna, ikke sant? Hvilken type mat er tilgjengelig, ikke sant? Så det er jo som alle disse problemene oppstår kanskje på et sånn individnivå mellom foreldre og alt mulig, men det er jo liksom aldri opp. Det er ingen individer som er på en måte si, i stand til å fikse disse på egen hånd, så det er umulig å stå imot
skikkelig, da. Sånn at vi må jo, vi kan liksom ikke, vi må gi, vi må liksom sitte og høre og diskutere sånn som vi gjør nå, men vi kan ikke si at det er sinnssykt vanskelig å stå imot alt det presset som kommer, da. Så man, det er ikke helt godt å si hva det er som, liksom, ja, hvis du er en forelder som vil gi barna mer tid på fritida, liksom, men så klager barna for at jeg har ingen, alle kameratene mine er borte på fotballtrening. Jeg tror jeg vil på fotballtrening jeg også. Så er det jo ikke, det er det ikke lett å lykkes med et sånt prosjekt. Så du må på en måte dra i fellesskap litt, da, og snakke litt om hva det egentlig vi ønsker å oppnå, hva slags type barndom vil vi tilby dem, da. Jeg tror det er kjørt, det. Du har så sterke idrettslag og idrettstradisjoner, og vi liker jo at vi liker jo å være en idrettsfolk også, og skape idrettsstjerner, så det er sånn, det tror jeg er ganske hard greie der, det må nesten lage en sånn, det, så jeg tror det er kanskje sånn at det er nesten en sånn umulig greie å snu, og at det er mange positive ting med det også, men det er den der risikofylte leken som liksom blir lidende, og det er kanskje helger kan være en mulighet, men der blir det jo fylt med kamper og program og bursdager og sånt der også. Så er det ikke bare den risikofylte leken, da. Det er også leken generelt, så det er ekte lek, det er alle mulige typer lek, for det, barn leker på mange måter, altså, bare det å være å pusle med ting, en sånn stille lek, som alle mulige måter barn leker, da, altså, rollelek, og, så det må ikke bare være risikolek, ja, altså, alle mulige former for lekaktivitet forsvinner, for lek er sånn som er typisk sånn overskuddsfenomen som bare kommer når man har tid og lyst, ikke sant? Ja, fantasien. Ja, og det må man også ha tid til, så hvis man fyller ettermiddagen til et barn med ting, så får man ikke tid til lek, og, de, og den leken, den gir noe annet enn det organiserte aktiviteter, ikke bare idrett gjør, men også liksom, korps og musikk, liksom, sånne ting, altså. Poenget her er tid, ledig gang, natt tilbake til det, ledig tid. Og så er det sånn effektivitetsideen, for det er veldig mange voksne som på en måte, ok, de kan leke, men det må jo minst være liksom læringsrik lek, da. Ja. De må være pedagogisk, men de må leke som liksom lærer den ting, da. Det er veldig sånn fokus på at vi må liksom, ja, vi kan ikke kaste bort tida på ikke-læring i lek. Sånn at det er sånn, vi skal liksom hele tiden organisere det slik at de må gjerne leke, men det må jo minst være mer liksom leker som forteller om geometri eller som tydelig bokstavlæring og sånt, da. Og det sender en sånn signal om at det barna gjør på egen hånd egentlig ikke er noe spesielt fornuftig. Og det er litt sånn, det går litt imot noen grunnleggende sånn evolusjonære greier, at det er antagelig sånn tendenser i oss. Vi har, selv om det er kanskje noe i det når vi ønsker å lekeslåss som treåringer, kanskje det faktisk ikke bare er liksom det voldelige i oss, men det kan også være simpelt enn noen behov, og det er som læringssituasjoner som vi på tusenvis av år har liksom utviklet seg biologisk, som faktisk er kjempeeffektive måter å lære seg om ting som hvordan omgås andre mennesker, hvordan respekterer hverandres grenser. Alle er opptatt av at man skal liksom lære seg det å si nei og liksom respektere hverandre og sånt, men hva om lekeslossing i ung alder er en av de beste måtene å lære seg å respektere hverandre på? Det er vanskelig å tenke innenfor mye sånn hvordan vi diskuterer disse tingene i dag, da. Og det er sånn, vi må skape rom for å innse at vi kanskje har tatt feil, da. Kanskje vi faktisk liksom har gått i feil retning, og kanskje vi gjør ting som undergraver de verdiene vi egentlig står for. Så. Det er ikke bare mennesker, altså, vi snakker om sånn evolusjonært sett, alle dyr leker. Ja. Altså, jeg har jo lekt med fugler, de forstår leken min. Hvis du leker med en hund, det er lett, vi forstår hverandres lekesignaler. Jeg sitter og leser lekforskning, på, der man altså, forsker på rotter som leker, altså rotters lekeslossing, altså, sitter sånn og analyserer deres bevegelser, altså beskriver hvordan liksom, leken går ut på at en rotte biter den andre i nakkeskinnet, eller det er målet, prøver en bitvann i nakken. Og så biter de bare lett, og så bytter de, ikke sant, slipper de. Så har de liksom fått et poeng, og det er sånn... Og det er helt likt, når alle dyr leker så likt, så gjennomgående på så mange nivåer av utviklingsstigen, så er det sånn tydelig at dette er noe som er viktig. Og ofte så blir det redusert da, sånn dessverre til at det kun handler om sånn forberedelse til jakt eller noe sånne ting. Men så er det ikke bare, det er ikke bare rovdyra som gjør det. Alle dyr gjør det. Altså, men også planteeterne. Så det er noe mye mer her da. Og mye av det handler om det sosiale. Hos sosiale dyr. Jeg får så sånn mange sånn paralleller til. Jeg hadde pratet med Einar Øveringer her, da, om, blant annet om frihet, som jeg tenker er veldig sånn parallell til dette her. Sånt, for vi tar jo bort mye av friheten, og så har vi jo båret oss ned i hva frihet er med han, og det han kan jo forklare selvfølgelig 40 ganger bedre enn meg, men det er jo mye det her at vi kan gjøre våre egne valg, som definerer mye på liksom, hva frihet er, da. At vi har liksom, vår egen autonomi, at vi kan gjøre våre egne valg, og det at du er på organisert trening og eller er veldig overvåket av foreldrene, så er det jo
veldig få sånn type... Det er jo en følelse i barndommen av frihet når du liksom sykler alene uten foreldrene, leker i skogen alene uten foreldrene. Du husker jo alle de gangene liksom, lek uten foreldrene, de vet ikke hvor du er, du passer på, du har ikke kontroll på tiden engang. Det er jo frihet når du er ung. Og jo mindre vi opplever, barn opplever det nå, jo ja, hva er konsekvenser for det når du blir større da, med dine egne ideer om frihet? Ja. Nei, men det er sånn, det er så rart, for at i dag når man tenker at å ja, det var sånn den flotte oppveksten min eller bare foreldrene mine, ikke sant? Og tenker men i dag går det ikke, for i dag lever vi i Oslo og det er biler overalt sånn som det. Og så trekker man konklusjonen da med at ok, nei, men da kan ikke barna leke på den måten, i stedet for at du sier som et samfunn, altså hvordan kan vi faktisk tilrettelegge slik at barn fortsatt kan ha en sånn type oppvekst da? Altså vi vet ikke helt hvordan en sånn by ville se ut, men liksom hvorfor gir vi opp så fort da på liksom å tilby barna en sånn type frihet? For jeg tror det er helt essensielt, det som sånn agency, self-agency liksom, i sånn forskning på det her, og hvordan liksom, det er ikke alltid så viktig at barnet faktisk har frihet, altså du vet liksom du og Einar Bøhn, nei Einar Øvrenge Bøhn, nei, nå blander jeg to forskjellige folk, ja. Men Einar Bøhn, han sa jo det som om at det irriterte seg å komme i barnehagen, og så ser han foreldre som skal plukke opp barna sine, så er det sånn, nå skal vi gå, og teller jeg til 10, og så kommer du, ok? Ikke sant? Og den slags type, da gir du et valg, altså, jeg gir barnet mitt frihet, er ikke det bra? Men det er nettopp det at frihet er liksom på sin plass i visse tilfeller, og visse ganger er det veldig, akkurat du snakker om hunden, ja, hvordan du skal lære hunden om, altså, barn er litt, altså, sikkert noen som blir fornærmet av å si at barn er litt som hunde, men det er noe i det, altså, du skal iblant være tydelig og streng, og sånn er det bare, og så får du frihet når det passer seg. Og for en toåring så kan det være masse frihet å velge mellom grønn eller blå. Og liksom, men å gi dem for stor frihet er feil, det er liksom, det skaper usikkerhet. Frihet skaper usikkerhet. Så liksom, frihet er jo ikke alltid løsningen, du må være riktig form for frihet, da, og du må starte smått, og så må man bygge seg opp. Det, han har jo veldig godt poeng med det, hvor han snakker om grenser og grenseløshet. Det er sånn at barn, i hvert fall unge og sånn, skal jo frigjøre seg og løsrive seg foreldrene. Og det gjør du ved at du på en måte du har en grense eller et hinder. Så på en måte sånn at du vil, foreldrene sier at du skal gjøre dette, men så løser de fra nei, jeg vil ikke gjøre det. Og det er problemet hvis, hvis friheten blir fullstendig med det her sånn fri oppdragelse og grenseløshet og sånn, så er da foreldrene på en måte på toppen av det hele da overvåker ungene. Du gir dem grenseløshet, du kan gjøre hva du vil, og full frihet, men vi overvåker deg. Samtidig vi stoler ikke helt på at du kontra det der med å sette tydelige grenser og ikke overvåke ungene, og stole og så gi de tillit til på at ja, hvis du kommer tilbake til klokka 4 middag, så kan du gjøre disse tingene. Du får ikke lov til å bade i elva, men du kan gjøre alle disse tingene her. Så kommer jo ungene til å bade i elva til slutt, men det er det der med å ha grenser, gjør at unger da også har noe å løserive seg fra. Altså de kan faktisk utvikle seg og ta sine egne valg, mens når du har fullstendig frihet og grenseløshet, så har du på en måte ingen valg å ta. Du kan ikke, det er bare en sånn fri smørje sånn, på et sånn filosofisk sted. Og det er jo interessant, mange... Det er også interessant. Og så er det som foreldre, så har de, det er litt din jobb å sette grenser, og så vet du innerst inne at de kommer til å brytes iblant. Og så skal du også liksom, så kan du enten veldig oppriktig bli sint, eller så kan du litt sånn, ikke så oppriktig late om du er sint, for å vise at, altså, du må jo signalisere, du er ikke på samme plan, du er en sånn, du er en voksen, de er et barn, og sånn, du forventer jo at de neien dine, de skal være tydelige, og de skal liksom, de skal absolutt, du skal stå for dem, men det er ingenting som forvirrer så mye som liksom nei, som plutselig blir til ja, hvis de bare maser lenge nok. Det er jo liksom, da skaper du jo, hvis du forteller barna dine at hvis de legger seg ned og slår på bakken og gråter i butikken, så vil de få godteri til slutt. Så har du på en måte virkelig satt deg selv opp til masse trøbbel da. Så du, hvis du sier nei til godteri, så var det nei til godteri. Men liksom, men du vil jo også liksom si, nei, ikke gå over veien, eller ikke drikke deg full når du er 17, så forventer du kanskje at det muligens brytes. Altså, men det er liksom en del av spillet da.